Det er nå påskeaften, og påskeaften det er en markering som er kvelden før påskedag. Påskedag, eller også første påskedag, er den viktigste dagen i påska, for det er da oppstandelsen markeres, og det skal vi snakke mer om i morgen. Men akkurat nå på påskeaften så er Jesus død. Han døde på korset, og vi kan lese om det i slutten av historien om korsfestelsen, at når de tar Jesus sin kropp ned fra korset, så er det en mann som heter Josef, og det står at han er en svært rik mann, ifølge Matteus evangeliet. Og Josef fra Arimathea går til Pilatus og spør om han kan få Jesus sitt lik, sånn at han kan få gravlegge ham. Og det får han tillatelse til, og Jesus legges da i en grav. Og vi kan lese den her i Matteus for å få sammenhengen. Det er i Matteus kapittel 27, vers 57-61, og der så står det følgende. Da det ble kveld, kom en rik mann som het Josef. Han var fra Arimathea, og var også blitt en disippel av Jesus. Han gikk til Pilatus og ba om å få Jesu kropp. Pilatus ga ordre om at den skulle bli utlevert. Josef tok Jesu kropp, svøpte den i et rent linklede, og la den i en ny grav som var hugget ut til ham selv i bergveggen. Så rullet han en stor stein foran inngangen og gikk. Men Maria Magdalena og den andre Maria var der. De satt rett ovenfor graven. Se for deg at du har vært en av disiplene som møtte Jesus for cirka 3 år siden. Du er fisker i det som i dag er Israel. Og du har vokst opp som jøde, og du er jøde. Og du holder på med ditt, du er ute og fisker denne dagen, og plutselig så kommer det en mann som fanger din oppmerksomhet. Du ser at han er en lærer eller en skriftlærd, du vet med en gang at han er en rabbi, en lærer, og han kommer opp til deg, og han snakker til deg, og når han snakker til deg, så er det noe med hans ord som bare treffer deg i ditt indre. Fordi det du gjør når Jesus plutselig kommer opp og sier til deg, du vet ikke hvem han er, men han kommer opp og så sier han til deg, følg meg. Og til en av de her folkene så sier han, hvis du vil følge meg, så skal jeg gjøre deg til en menneskefisker. Altså du er en fisker nå, men jeg skal gjøre deg til en menneskefisker. Og det er et eller annet med denne personen, denne rabbi, denne læreren, som når han sier de her tingene til deg, så slipper du det du har, og så følger du etter ham. Du slutter jobben din, og du bestemmer deg for at, greit, jeg skal følge han her, jeg skal være hans disippel, jeg skal gå med han. Han sier, følg meg, nå skal jeg gå med han. Og det var starten på en reise for 3 år siden, som nå har tatt deg ut på det vi kan kalle for et eventyr, som du ikke hadde kunnet forestille deg i det hele tatt. Du har sett hvordan denne personen, Jesus, helbreder mennesker. Du har sett hvordan han snakker med folk av alle samfunnsklasser, av alle samfunnslag, og hvordan han møter mennesker, ser dem, og til og med tilgir dem med synd. Og i løpet av de her 3 årene, så har du sett hvordan hans makt og kraft er blitt demonstrert, ikke med fysisk makt i form av at han har hatt et sverd, eller på en måte gjort et statskupp, eller noe sånt, men hans makt har blitt demonstrert gjennom hans vennlige ord, gjennom hans hender som strekker seg ut og rører ved folk og som får sine liv forandret, gjennom folk som har vært fysisk og psykisk syk som blir helbredet. Du har sett at han til og med har makt over ikke bare onde ånder som plager mennesker, men også over elementene i naturen. Bølgene, vinden, havet. Du har opplevd at Jesus har talt til en storm, og stormen har stilnet. Dette er det som disiplene har opplevd de siste 3 årene. Det har startet med at de har blitt kalt av Jesus. Det har vært en kallelse hvor Jesus sier, kom og følg meg. Og i løpet av de neste 3 årene, så har ikke de bare sett Jesus gjøre disse tingene, men de er også selv blitt sendt ut av Jesus. Det står det i evangelien at Jesus sendte dem ut 2 og 2, og så ga han dem makt til å tale i hans navn. Altså med andre ord at når de sa i Jesu navn, så skjedde det ting på samme måte som når Jesus sa det selv. Og dette er grunnlaget for at vi som kristne kan be i navnet Jesus og forvente å se resultat.
Det er basert på det vi ser i evangeliene, om hvordan Jesus ikke bare hadde disipler som fulgte han, men han hadde også disipler som han trente opp, og han ga dem på en måte makta eller autoriteten i hans navn. Han ga dem tillatelse til å bruke det. Derfor er det naturlig for oss som tror på Jesus, at vi kan forvente at når vi ber i Jesu navn, så skjer det ting. Og det betyr ikke at vi går rundt og nødvendigvis skal tale til stormen og be bølgene om å roe seg. Det er ikke det det er snakk om. Men Jesus har gitt dem som tror på han, en autoritet til å bruke hans navn, til å spre Guds rike og til å spre evangeliet. Og det høres kanskje rart ut for noen som ikke er så vant til det her, men jeg må si igjen for min egen del, sånn som det har gått igjen i mange av de her påskevideoene som har laget nå i de her påskevandringene, så er det den troen som jeg har, og som jeg opplever er verdt å leve. Det er at det jeg leser om her, og det jeg ser av Jesus, det er noe som jeg får oppleve i mitt eget liv. Og jeg opplever det at det som er her, er noe som også er relevant for mitt eget liv. Og da vil jeg stille deg et spørsmål, hvis du som er kristen og du som tror på Jesus og ser det her. Hvorfor skal du ta til takke med mindre enn det Jesus faktisk har for deg? Hvorfor skal du ta til takke med at det ikke funker når du ber, eller du ser aldri gjennombrudd, eller du ser ikke ting som faller på plass, eller du ser ikke helbredelser? Hvorfor skal du og jeg og andre, hvorfor skal vi ta til takke med de tingene når modellen som Jesus viser oss, og når jeg opplever det, og kanskje du har opplevd det selv, at den hellige ånd kaller på oss i våre liv til å gå på det som Jesus har sagt, hvorfor skal vi da ta til takke med noe mindre? Vi er nå i påskeaften, og alt det her som disiplene opplevde, det som forandret deres verden, det faller nå i grus. Du har vært med Jesus de her 3 årene, du har sett de her tingene, du har fått gjøre det selv, du har fått oppleve at wow, når jeg taler ditt navn i Jesus, så skjer det ting. Vi ser folk blir helbredet, vi ser onde ånder som lyder oss på grunn av autoriteten og makten i ditt navn. Og jeg kan tenke meg at disiplene, eller hvem vet hva de tenkte? Hvem vet hva de så for seg? Kanskje de så for seg at Jesus kanskje kom til å etablere et fysisk rike, at Jesus skulle bli en fysisk konge som kunne befri jødene ut fra okkupasjonsmakten, romerne og romerriket. Kanskje de så for seg det. Jeg vet ikke hva de så for seg. Men på denne dagen, etter langfredag, hvor Jesus har gått den mest brutale døden i møte, så står de nå, dagen etter, og alt sammen ser ut til å ha falt i grus. Og i evangeliene så ser vi at disiplene, de er redde. Vi ser det i Johannes evangelium, blant annet i kapittel 20 og vers 19. Der så står det at disiplene gjemmer seg i frykt for jødene. Og jeg vet nå når jeg leser dette bibelverset at konteksten her i Johannes kapittel 20, det er etter Jesu oppstandelse. Så jeg er klar over at den informasjonen vi får nå her i Johannes kapittel 20, det er etter at Jesus har vist seg for disiplene en gang, men de er fortsatt redde, de har kun sett han en gang. Allikevel så er det for meg logisk og nærliggende å tenke at dersom de var redde nå i Johannes kapittel 20, så tror jeg de var redde både på slutten av langfredag, og jeg tror at de var nok så redde på påskeaften. Og det står det i kapittel 20, vers 19, så står det: «Det var om kvelden samme dag, den første dagen i uken. Av frykt for jødene hadde disiplene stengt dørene der de var samlet.» Og jeg skal ikke lese hele det verset, det kan vi heller ta på første påskedag. Men det som disiplene nå opplever, er at verden som de har fått vært en del av de siste 3 årene, raser sammen. Igjen så ser vi det i blant annet Johannes evangelium, at de går tilbake til sine gamle yrker. De har nå holdt på i 3 år, fulltid sammen med Jesus, men etter det her, etter hans død på korset, etter alt det som tilsynelatende ikke ble noen ting av, det som skulle bli, men som det ikke ble noen ting av, så går disiplene tilbake til sine gamle yrker som fiskere. Jeg tror at skuffelsen hos disiplene og alle de som fulgte ham må ha vært enorm. Og jeg tror
at av og til så kan livet være litt som påskeaften. Vi har sett for oss hvor bra ting kommer til å bli. Vi har levd nært med Gud, og vi har hatt håp og drømmer. Og det er ikke måte på hvor mye håp og hvor sterkt ting skulle bli. Og så skjer det av og til ting som gjør at vi føler at ting ikke ble helt som vi hadde tenkt. Og det er som om at ting raser litt sammen. Og det kan være tøft å oppleve. Men når du lever med Gud, og når du lever med Jesus, og det vi ser i påska nå, så er det heldigvis sånn at når de tingene skjer, så er ikke det slutten på fortellingen. Det kommer mer. Og det er det vi skal se nærmere på i morgen.